regner med at disse gutta så seriøse. De holder så seriøse at jeg regner med at det kommer en liten heimorm. Hva skjer med at Gaute bare foreslår stages før vi liksom striker? Det sånn der greia han gjør. Hvem da? Gaute bare foreslår stages som han har lyst til å spille, som han bare sånn, nei, skal vi gå og dreamland med en gang liksom? Bare sånn. Ja, han prøver å pushe deg. Ja, prøver å pushe deg liksom til den stagen. Ja. Det et begrep for det I poker. Jeg husker ikke hva det heter, men det går ut på at erfarne spillere utnytter mindre erfarne folk da. Ja. Til å, før det blir en avgjørelse på om du må calle. Thomas, ja. Når noen racer. Ja, det var bra den komboen, Philip. Jeg elsker å gjøre spike til tech trace read, og så bare FD. Hva er det du spiller? Nei, jeg tror ikke det. Jo. Åja, faen. Se da. Shit. Vi hadde hengt på hver sin kant, hvis ikke det var match. De går rett på sak. Og slick shine ut av skjold, så da. Det så ikke ut som han gikk ut av skjolden engang, fordi wavelanden var så kul. Sverige strøk, vi har høyt av kombo nå, men jeg lurer på hva slags kombo var du gjorde mot Marius her. Jeg gjorde... Jeg tror jeg først gjorde dance match, og så re-grabbet jeg, og så up-throw, og så spiket jeg den I bakken, og så tech-chase jeg den oppi, ja. Oh, shit. Oh, det nesten sånn her bait-kombo da, bare at han avslutter med side B misfaren, men det litt mye å håpe på. Nei, det sykt. Stig, du var on fire I dag. Winner semifinals, det ikke bare... Nei, det ikke det. Men det har hatt mange femteplasser før, men jeg har på det snakket litt. Så det greit å komme tilbake der man var. Nei, nettplay. Det her overraskende hjemme, tror jeg. Jeg synes neutral. Ja. Men... Det ser ut som Marius sliter litt med å få furring, han får så mye... Han får ikke noen lang punish games, liksom. Han får bare hits. Ja. Får liksom ikke noen store åpninger. Men det var en svart punish, ja. Veldig uorthodox. Zelda. Nå må bullen bytte tilbake. Jeg digger når Zelda kommer på banen. Nei, det blir ikke så spennende, ikke. Men det alltid gøy å se hva folk gjør når de støkk med Zelda og skal spåne. Over var en liten røver på der. Hva han gjør for noe? Han løper liksom av stage, altså. Ja, han hopper, han løper av stagen, og så switcher han mens han I lufta. Oh, ja. Jeg vet ikke om det safe. Jeg tror det litt gimmicky, fordi folk vet ikke. Ja. De ikke forberedt på hva de skal gjøre med det. Ja, det sikkert de spåne liksom vant seg, så de tar han til det, kanskje. Ja. Men jeg lurer på om det en gimmick, for jeg har ikke sett han gjøre det noen av de siste turneringene jeg har spilt. Jeg har sett Mutant King gjøre noe lignende. Han løper av stage, og så bare walljumper han og switcher. Ja. Ja. Marius swapper aldri! Couching ikke lov, sa det. Couching? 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 Eller coaching? Someone enlighten me. Sofaing, liksom? Nei, så han skrev coaching. Ok, ok. Men... Nei, men... Ja, det som er lett å se at Twitch-chatten på TV. Så jeg satt faktisk og holdt et halvt øye med Twitch-chatten da jeg spilte mot deg mellom games, så det bare... Det disrespekt, ass! Nei, men det var jo tilgjengelig. Det dem sin feil at de har Twitch-chatten her. Når jeg først skal bli plaget av commentary, som har syk bias I din favor. Ja, ja, ja. Hver gang du traff meg med en downer, så var det sånn her... Ja, men... Fin backer! Det det som Luigi. Du får all hypen. Nå det du treffer meg med en hit, og så det... Gå hypen I taket fra kommer. Ja, men jeg får kommer, og du får ikke kommer, så det sånn... Nei, det var litt dårlig fra min side, egentlig. Ja. Nei. Det ikke sant. Gauti bare ler. Du ser hvor seriøst Gauti klarer å ta der. Problemet når sånt skjer å faktisk ta den karakteren Mario spiller seriøst nok. Altså, chain-graben bra, da. Så hvis han får 1-1, jeg tror. Nei, Marius! Det re-grab! Hvis man har spillet I Dokt, så det faktisk kanskje den enkleste... Det faktisk Execution-wise, så det kanskje den enkleste chain-graben å spille på FD. Ja, det like lett som Peach, I hvert fall. Peachen ikke så lett. Det avhenger... Det lettere mot Fox enn mot Falco, faktisk. Ja. Det var flere frames reaction mot Fox enn Falco, I hvert fall på lag prosent. Men ja, det en up-throw lett up-throw til 100, liksom. Gauti går for shit, som han ikke ville gjort heller, sånn shine backer og ikke sånn superoptimale greier. Gauti, for de som ikke visste det, så Gauti, han ser mer opp til Dr. Peepy sin type spillestil enn West Balls. Ja, det kan merkes, ass. Ja. Han prøver å gå på det optimale. Ikke mye shine backers. Ja, han... Åh,
Blekket til flakk, ass. DJ Black in the building. Nei, han ikke in the building, ass. Men jeg tror DJ Black har tatt Gaute I den matchen her før. På hyttesmatch I fjor. Åh, stemmer det. Det var et av de comeback-forsøkene til. Det så gøy det, når vi varsler litt sånn halvveis-varsløps folk, bare kommer av nå. Nå skal jeg virkelig komme tilbake her, og så bøsten av det som mid-tier og sånt. Så funker det litt I starten, fordi ingen kan match-upen, og så bare, nei, går man tilbake til main, sånn. Nei, men vi savner Øystein litt. Åh, trivia. For de som ikke visste det her, så det her gamle main til Marius. Det? Ja, ja, ja. Han spilte dock back in the... Oi, power shields også, on point. Nei. Det var, altså den docken var sånn japsne også, men allikevel det en nostalgisk følelse å se en docken her. Der en grand boss. Jeg husker ikke hvordan den var for helt enkelt. Åh, ned til dock. Oh. På backhjelm. ned til dock med krafter jo lenger den ute. Jo lenger hitboxen ute. Ripp Øystein? Oh shit. Neida, han ikke død. Hit der? Nei, jeg vet. Han har bare blitt musikksjef og har veldig mye å gjøre. Han gjør samme feil som meg, så han prøver å akte ut av skjold når folk har vært nærlig. Det mye jevnere enn jeg trodde det skulle være, jeg lov å si det. Nei, men altså, dock på FD, jeg føler liksom det greit å ta I hvert fall et stock. Gikk på det. Jeg tror ikke han får så mye mer enn et stock. Fare for det. Det mulig å se viewcounts og sånn. Hvis du trykker på tannhjulet her, liksom. Faen, klokka begynner å bli mye, ass. Den det, ass. Jeg trodde det liksom skulle... Jeg trodde det skulle gå raskere, ennå. Nei, men det pos, ass. Ja, pos. Det blir mye administrering og mye rapportering. Og... Jeg synes det blir være en stor bracket. Ja, det synes Fordi jeg. Fordi friendless den beste måten å bli bedre på ved å bare plakke og trene mot andre. Ja. Turnering bare for mål skills, og de... Ja. Solid trestok. Og man får mye mer tid til friendlies hvis jeg hadde kjørt straight bracket, for da må nok sette opp seg til at det løser seg opp litt når bracketen progresser litt fremme. Ja, jeg enig. Jeg synes ren bracket greit, liksom. Da du ferdig på sånn... Da hadde du vært ferdig kanskje 8. Ja, jeg kommer til å stemme på det fremme, men jeg vet ikke om jeg kommer til å bli hørt på det. For det virker som de fleste bruker argumentet at folk liker å spille med toppspillere, og det får de I mye større grad I pools. Men får de det? De får liksom en match, kanskje? Ja, de får to matcher, alltid. Ja, ok. Men, ja. Hva synes du om floating sånn, I store turneringer, sånn big house og sånn? Hvor de bare får lov til å gå rett I runde to pools, liksom? På det nivået synes jeg det helt greit. Ja. Det jeg husker den diskusjonen da den tok litt tak, da var det argumentet de hadde da, var sånn, hva om en toppspiller skulle tape for en mindre god spiller da? Ja. Og så skulle de prøve å finne tilfeller av det som har skjedd, så var det sånn, nei, de fant nesten ingenting da, de måtte tilbake til sånne her flere år gamle turneringer. Jeg husker ikke, jeg tror det var ett tilfelle av det, men det var en spiller som ikke var I nærheten av topp 20 nå. Så det veldig sjeldent at en toppspiller taper. Ja. Mot en bottom seed, eller ikke gå videre. Ja, sånn topp 16 kanskje burde du få slippe, liksom. Ja, helt klart. Litt høyere enn det, så begynner det å bli bare. Det var likt. Update score, det 200 score. Du gjør det her? Ja, bare trykk pluss to ganger på det borte. Nei, ikke Aspen. Oi. There you go. Hvor du, Sverre? Hvorfor ikke du her? Jeg har vært på trening, vet du. Det har sikkert vært rodd. Ja, score seg opp litt. Come on, guys. Ja, han skal spille mot Patriot etterpå, tror jeg. Ja, stemmer. Hvem tror du vinner, Philip? Har du noe bias? Feltet her for? Det bare hva... Du må trykke enter for at det skal liksom stå der. Så det jeg sikkert skrevet inn, men jeg glemte å trykke enter. Women's finals? det her? Jeg får det ikke opp, jeg. Ja, hvis du trykker der, og så trykker du enter. Skjønner du da. Ah. Det du som skrev det? Altså, grammatisk så det sånn, det winners finals med... Oi. Ja.
Nå vet jeg ikke hvem som skal spille.